Hva er den fortolkende tilnærmingen? Ja, det er kanskje den viktigste tilnærmingen til religionsundervisning som er blitt utviklet. Jeg sier det fordi blant annet så blir den framstilt i Europarådets veiviser til religionsundervisningen. Den er skrevet av Robert Jackson, og det er også han som har utviklet denne tilnærmingen. Og han er jo da kanskje en av de mest toneangivende og kanskje viktigste religionsdidaktikerne de siste 10 årene. Så hva er denne tilnærmingen da? Ja, den har som utgangspunkt at vi ønsker å unngå stereotypiske og generaliserende fremstillinger av religion i klasserommet. Det viser seg nemlig at når man har undersøkt hvordan elever opplever fremstillingen av sin egen religion i undervisningen, så kjenner de seg ofte ikke igjen. En grunn til det er nok ofte at man tar noe fra en religiøs tradisjon, og så blir det veldig fort at man fremstiller som at det er vanlig for alle som praktiserer den religionen. For eksempel så finnes det en forestilling om at Gud skapte verden på 6 dager i Bibelen, og da er det fort å gå fra det til å tenke at ja, kristne, det er jo de som tror at verden ble skapt av Gud. Men hvis du går ut og snakker med noen kristne i Norge for eksempel, så vil du finne at det er mange kristne som ikke tror på den skapelsesberetningen på den måten. Tilsvarende med islam, du vil finne i tusenvis av lærebøker at islam er det 5 søyler, og en av de er at man skal be 5 ganger om dagen. Men så finnes det mange muslimer som faktisk ikke ber 5 ganger om dagen. Så for å unngå at vi gir et sånn generaliserende og stereotypisk bilde av religion, så har denne tilnærmingen da 3 hovedprinsipper som vi må ha med oss når vi underviser. Det første er representasjon, altså hvordan vi framstiller eller representerer religion i klasserommet. Og her har vi da en sånn kjent tredeling som jeg skal komme tilbake til sist, nemlig at vi kan snakke om religion på et tradisjonsnivå, gruppenivå og individnivå. Nummer 2 er tolkning. Altså, elevene må bruke empati og gjøre tankesprang for å kunne forstå og sette seg inn i hvordan de religiøse tradisjonene snakker. Altså, hver religiøs tradisjon har på en måte et type religiøst språk som man må forsøke å tolke og forstå. For eksempel, i buddhismen så har vi et begrep som er dukkha, eller dukk, som gjerne oversettes med lidelse, men det betyr jo noe mer enn lidelse, så her kan elevene begynne med sine egne forståelser av hva de legger i lidelse, og så etter hvert forsøke å nærme seg hvordan man har forstått dette begrepet i buddhismen. Tredje og siste hovedprinsipp, det er refleksivitet. Altså at elevene skal reflektere over sine egne verdier, sine egne forforståelser, og utfordre også de antagelsene som man selv har. Så her ønsker man å åpne opp for at elevene skal kunne møte religiøse tradisjoner som de ikke er kjent med, og prøve å komme nærme de, men også det å kunne få en kritisk avstand til religioner eller livssynstradisjoner som de har et mer nært forhold til. Så det handler da om å reflektere over seg selv og bli mer selvbevisst i møte med stoffet. Hvis vi da avslutningsvis går tilbake til dette første viktige hovedprinsippet, som da er representasjon, så foreslår Robert Jackson at vi kan tilnærme oss religion gjennom 3 ulike dører, om du vil. På den ene siden så har vi individnivået, altså vi kan intervjue en enkel person eller bli kjent med biografien til et individ som praktiserer en eller annen religion. Det er en inngangsport. Og så kan vi da forstå det i lys av hva slags type gruppetilhørighet dette individet har. Er det for eksempel en særlig type kristendom, hvis det er det det er snakk om, en type menighet som denne personen har en tilhørighet? Og vi kan forstå dette individet i lys av tradisjonen, altså alle de ulike variantene av kristendom og måter som den kristne tradisjonen har kommet til uttrykk i ulike kulturer og til ulike tider. Vi kan også ha en inngang til kristendom hvor vi mer bestemmer oss for å undersøke en spesifikk gruppe, la oss si katolikker eller kanskje polske katolikker. Og så kan vi da både lære mer om kristendommen
på det nivået. Kanskje kan man bli kjent med noen individer, eller man kan se hvordan det passer inn i den større kristne tradisjonen, som da blir da en mer sånn type paraply hvor alle former for kristendom hører inne. Og så på tradisjonsnivå så sier jo da Robert Jackson at ingen egentlig blir noen gang ferdig utlært, fordi her vil man bare stadig vekk over tid kunne lære å forstå mer av alle de formene og variantene og uttrykksmåtene som den kristne tradisjonen har hatt over lang tid. Og dermed så gir kanskje da denne fortolkende tilnærmingen og Robert Jackson oss en liten utfordring. For hvis det er sånn at den kristne tradisjonen, tradisjonsnivået, skal være alle former for kristendom, så er det jo litt vanskelig å vite hva vi skal trekke ut da, når vi skal forsøke å snakke om kristendommen. For vi gjør jo det hele tiden. Vi snakker om kristendom, buddhisme, islam. Men på en måte så inviterer jo denne modellen oss til å ikke ha så mye, veldig mye fokus på det generelle, for det fort kan bli generaliserende og stereotypiserende da. Så her må vi reflektere som religionsundervisere og tenke godt gjennom hva vi velger å ta ut av elementer når vi skal presentere kristendommen som en religion eller en tradisjon. Og det er jo da nettopp dette ene hovedprinsippet, representasjon. Hva velger vi ut for å representere denne tradisjonen?